Okay, folks. We are young to two. They all go to the world. Welcome. Time to the film. So get a little run or something. Det är lite gamla byggningar. Det är inte så enkelt att finna bestånd I allt man är liksom. Gamla byggningar, ja. Ja. Sen var stoppet mitt hospitalluka. Hospitalluckan kanske heter. Jag har inte varit om. Det blev kallt, you know. Lite strö. Bara, det var ju egentligen mörkt snö, men det kom inte. Och man har bara vinter. Det så det så. Ja, då går vi. Dere blir med meg. Vi bygger også for vinter.
stängt da drin. Schauen wir mal, wie es aussieht.
Trondheim Hospital, som er etablert I 1277. Wow, en veldig gammel bygning. Jeg kan gå her. Wow. Veldig gammel bygning da. Skal ha vært laget inn og sett. Men det jo I bruk så. Ja, litt siden. Wow. Jeg tror det var en dokke som sover på banken her. Kjørt det. Jeg ser en dokke som sitter her. Bygningen her var jo fattighus, sykehjem, sinnssykehjem, og ødelagt I bybrann I 1848. Gjenreist I hele verden I 1844, og ellers jo fra 1866. Historie I bygningen. Jeg vet at jeg har vært her. Trykken som bråker sånn.
sitter på den bussen. Her er tom pose. Jeg føler jo... Jeg har jo vært en park her, ja. Det er jo fint, ja. Nå må jeg bare gå ned på det. Det var du med tykka. Antonia, men det er Røvann.
Kanskje bare slå av. Og så snakkes vi på neste film. Det var ikke lite film om den, ja. Ser den helt ferdig. Det gjør den faktisk ikke, ja. Sånn.
Mr. Fixit. Yep. Så da. Det er næste ønske om at høre sig om helt færdig. Så snakkes vi, jeg skal prøve at få dig. Kjære. Få dig film. Flere gange, men det er jo på grunn av vær og vind. Skal jo bli snø. Så snakkes vi. Ha det bra.